På jula finner du hare og myke pakker til store og små. I vårt enorme sortiment er det julegaver til alle. Som en robotstøvsuger med termopfunksjon til fantastiske 499. Et pipenøkkelsett fra Bako med 91 deler til bare 999 kroner. Eller et radostyrt helikopter med innebygd gyro til utrolige 99 kroner. Ikke gå glipp av julegavekortene våre. En perfekt julegave som du enkelt kan kjøpe i varehusene eller på jula.no. Velkommen til jula. Julegaver for hjemmefiksere til proffe.